Hei og velkommen til denne lille videoen om kristendommen. Kristendommen oppstod i den romerske provinsen Judea i det første århundret av vår tidsregning. Opprinnelig var det en av mange etniske religioner som senere utviklet seg til å bli en universell religion. Den oppstod som en jødisk sekt hvis stifter, Jesus fra Nazaret, ble henrettet av romerne i sammenheng med uro blant jødene omkring 30 etter vår tidsregning. De tidlige kristne var aktive misjonærer, og religionen spredde seg både i jødiske miljøer rundt Middelhavet og i andre befolkningsgrupper. Til å begynne med, særlig i de gresk- og arameisktalende områdene på begge sider av grensen mellom romerne og parterne i Midtøsten. Kristendommens hellige skrifter stammer fra tiden mellom ca. år 50 til 120 etter vår tidsregning, og ble skrevet på hovedspråket i området, nemlig gresk. Gresk ble sammen med latin, religionens liturgiske og litterære språk, selv om blant annet syrisk og koptisk også kom til å spille en viss rolle. De kristne deltok ikke i offringene og de religiøse festene som bandt sammen de fleste tusen små bysamfunnene som Romerriket bestod av. Utenforskapet gjorde også at de kristne stilte seg utenfor de samfunnsfellesskapet som keiseren var leder for. Mange av dem ønsket heller ikke å ofre for keiserens ånd, noe som først og fremst var et spørsmål om politisk lojalitet, men som føltes uakseptabelt for de kristne fordi det ble utikledd en religiøs drakt. De så dessuten også ofte ned på aspekter som bidro til å skape et samfunnsfellesskap i de romerske bysamfunna, slik som gladiatorkamper, teaterforestillinger og andre sosiale aktiviteter. På grunn av at de stilte seg utenfor de religiøse og kulturelle fellesskapene, ble kristne lett gjort til syndebukker når noe gikk galt, slik som mye også da gjorde på 200-tallet. De ble derfor naturlige mål når en skulle mobilisere til samling rundt tradisjonelle romerske verdier, slik som Diokletian prøvde på. På midten av århundret ble kristendommen oppfattet som en trussel av romerske myndigheter, som satte i gang med systematiske forfølgelser. Det skjedde da særlig i perioden 249-264, og igjen på begynnelsen av 300-tallet fra 303 til 312. Det ble likevel galt å se på forholdet mellom stat og kirke som ensidig preget av forfølgelse på religiøst grunnlag. Sporadiske forfølgelser ble avløst av perioder med toleranse, og forfølgelsen var antagelig like mye politisk som religiøst motivert. Til tross for perioder med forfølgelse fortsatte den kristne kirken å vokse. Den hadde et budskap om frelse og evig liv som fylte et behov tradisjonell religion ikke klarte å fylle, og den stilte krav til gjensidig støtte og hjelp mellom troende, noe som skapte attraktive fellesskap. Kristendommen var ikke den eneste religionen til å vende oppmerksomheten mot det indre eller hinsidige livet og forakte kroppen og det materielle. Holdninger kom blant annet også til uttrykk hos nyplatonske filosofer, slik som Plotinus, som skammet seg over å ha et legeme. På 200-tallet begynte kristne også å bli representert i de andre deler av riket og større deler av samfunnet, slik som hæren og keiserens innerste krets. De fleste anslag, og her er det viktig å understreke anslag, går ut på at de kristne utgjorde omkring 10% av befolkningen på da totalt 60 millioner mennesker rundt år 300. Etter den siste store forfølgelsen ble kristendommen tatt under beskyttelse av keiseren, som da var Konstantin den Store, og gradvis ble det gjort til rikets offisielle religion. Fra år 395 var det også den eneste tillatte. Men kristendommen var langt fra den eneste religionen som konkurrerte om romernes gunst. Det som derimot skilte den var dens eksklusivitet. Den oppfatningen av seg selv som den eneste sanne religion. I den grad at kristne ikke engang kunne yte en så beskjeden konsesjon til andre former for religionsutøvelse som å brenne noen røkelseskorn foran keiserens statue. Andre populære mysteriereligioner i samme periode var for eksempel den egyptiske Isis-kulten eller Mitra-kulten, hvorav sistnevnte kult også inkluderte flere keisere, slik som Marcus Aurelius og Commodus.
Det kristne fellesskapet kom til uttrykk i regelmessige samlinger omkring gudsdyrkelsen og sakramentene i et bestemte krav til moral og livsførsel. De moralske kravene gjaldt da særlig nestekjærlighet, ærlighet, kyskhet og fromhet i sin alminnelighet, og var for det meste ikke spesifikt kristne, men felles blant annet med da jødedommen og den stoiske filosofien. Kirken oppga imidlertid tidlig de seremonielle reglene som jødene var forpliktet til å overholde, og nøyde seg med å kreve faste til bestemte tider og deltakelse i gudstjenester på søndager. Kirken sørget ikke bare for de troendes evige vel, den tok også seg av det timelige. Den organiserte økonomiske overføringer fra rike til fattige medlemmer, og ga hjelp til blant annet enker, foreldreløse og uføre. Og den sørga for begravelse når det etterlatte ikke hadde råd til det. Den ga med andre ord den samme sosiale tryggheten som familien. Til å løse de mange oppgavene hadde kirken en fast organisasjon. Den tidlige menigheten var ledet av en biskop som hadde prester med ansvar for gudsdyrkelsen under seg, og diakoner med ansvar for sosiale tjenester. Som i mysteriereligionene var presteskapet definert ut ifra sin kultiske funksjon. I alle fall fra det andre århundret var det bare prester som kunne forvalte sakramentene. Presteskapet hadde også en læremessig og administrativt ansvar. Under de stadige lærestridene var det biskopenes oppgave å definere den rette læren og tro. I tillegg hadde han administrativt ansvar. Han forvalta kirkens eiendom, som kunne være betydelig. Han kunne bilegge tvister mellom de troende, også i vertslige anliggender. Og han hadde ansvar for disiplinen, blant annet ved å praktisere de strenge reglene for opptak og utstøtelse. Overgangen til offisiell statsbærende religion innebar at kristendommen måtte tilpasses eksisterende ordninger. Kirken var ikke lenger et eksklusivt samfunn, men fikk nye medlemmer som søkte seg dit fordi det ga fordeler, men etter hvert også fordi det var den eneste tillatte religionen. Det førte igjen til kompromisser. Den nye religionen overtok en del av den gamles funksjoner, blant annet ved å bruke sine ritualer til jordiske og samfunnsmessige formål, slik som da å be om hjelp mot ytre fiender og sikre jordas grøde. Den ble et sosialt samlingspunkt for byer og landsbyer, og den innskjerpet i befolkningen lydighet mot keiseren ved å hevde at han var Guds stedfortreder på jorden. Den makt og rikdom geistligheten oppnådde gjennom alliansen med statsmakten, måtte betales med at keiseren grep inn i kirkens saker og inn og avsatte geistlige. Fra en begrenset oppslutning blant overklassen ble kristendommen nå også aristokratiets og de intellektuelles religion. Dette førte for det første til omfattende og betydningsfull litterær produksjon, noe som gjorde 300- og 400-tallet til en blomstringstid for oldtidens greske og latinske litteratur. For det andre førte det også til en systematisk grenseoppgang mellom kristendommen og oldtidens filosofiske og litterære arv. Den fremste av periodens såkalte kirkefedre var uten tvil Augustin, som holdt til i Nord-Afrika. Kirkens organisasjon ble sterkt utbygget i samme periode. Biskopene i storbyene, og da særlig biskopene i Roma, hadde også tidlig hatt en viss forrang, men i hovedsak var kirkens organisasjon basert på likestilte biskoper. I det 4. og 5. århundre ble det imidlertid bygd ut etter mønster av den vertslige provinsinndelingen. Grupper av bispedømmer ble slått sammen til provinser under ledelse av en metropolitt, i vest da senere betegnet som erkebiskoper. Over metropolittene sto patriarkene, fire i øst, da Konstantinopel, Antiokia, Jerusalem og Alexandria, og tre i vest, Roma, Milano og Kartago. Biskopene i den gamle hovedstaden Roma, og i den nye, fra år 330, Konstantinopel, søkte derimot å hevde sin autoritet over de øvrige patriarkene og konkurrerte innbyrdes om lederstillingen over hele kirken. Med Romerrikets deling fikk de hver sin ubestridte lederstilling i henholdsvis vest og øst. Kristningen av hele Romerrikets befolkning gjorde det også nødvendig med en ny organisasjon på et lavere nivå enn bispedømme. Biskopene måtte delegere en større del av sine oppgaver til prester. En rekke nye kirker ble bygd utover landet, og gradvis vokste det fram en inndeling av bispedømmer i sogn,
da ledet av sogneprester. Dette skjedde i øst fra det femte århundre og i vest fra det sjette. Både styrkingen av kirkens organisasjon og dens endrede stilling i samfunnet førte til et klarere skille mellom geistlighet og lekfolk, og en tendens til å identifisere kirken med geistligheten. I tillegg utviklet det seg også en religiøs elite som fikk institusjonelle uttrykk i blant annet av klosterne. Sentraliseringen kom ytterligere til uttrykk ved at biskopen i de enkelte regionene regelmessig ble samlet til møter under ledelse av patriarker og metropoliter. Over disse møtene igjen sto møter som representerte biskoper i hele kirken, og nå ble kirkens øverste myndighet, nemlig de alminnelige, eller da økumeniske konsil, tok til. Det ble blant annet da første gang holdt i Nikea i 325, og så ytterligere seks ganger inntil 787. Konsilet i Nikea dette året var det siste som anerkjennes av både kirken i øst og kirken i vest. Et hovedanliggende for disse konsilene var å drøfte lærestridigheter. Gjennom en rekke lokale og alminnelige konsil og langvarige stridigheter før og etter, ble kirkens lære om treenigheten, om Kristus som sann Gud og sant menneske, altså da de to naturene, slått fast, og avvikende retninger ble fordømt. En rekke av disse fortsatte likevel å eksistere, slik som arianismen, etter da presten Arius, som hevdet at Kristus var skapt av Faderen og underordnet ham. Disse sektene blomstret da særlig i utkantområdet av kristendommen. Likevel bidro lærestridighetene, sammen med kirkefedrenes forfatterskap, til at kristendommen fikk en mer enhetlig og systematisk utformet lære, og at toleransen når det gjaldt avvik dermed også ble mindre. Både lære og organisasjonsmessig ble dermed kirken konsolidert og utbygd i denne perioden. Det kan igjen ses på som en tilpasning til den gresk-romerske kultur og tenkning og til senantikkens byråkratiske stat. Men det var ikke bare snakk om en enveis påvirkning. Kirkens idealer om nestekjærlighet og humanitet kom til en viss grad til å påvirke verdslig lovgivning, blant annet ved å forby gladiatorkamper og utsetting av nyfødte barn, men også gjennom strengere regler om ekteskapets ukrenkelighet. Dens sosiale hjelpeapparat fortsatte å eksistere selv i krisetider, og sikret biskopen en viktig stilling som befolkningens beskytter og velgjører. Den skapte også en enhet som overlevde den romerske statens kollaps og undergang i senantikken. Samtidig hadde viktige trekk ved oldtidens kultur og samfunnsliv blitt integrert i den nye religionen og således videreført inn i middelalderen.